threshold. Prøv Aquarius, den nye friske sportsdrikken uten kullsyre. Aquarius tilfører kroppen energi, væske og mineraler og gir deg hurtig nye krefter. Aquarius. Aquarius er offisiell sportsdrikk under de olympiske leker. Reklame på TV er et fint tiltak fordi det gir folk tid til å gå på kjøkkenet og lage seg noe godt mellom programmene. Ost og kjeks fra Setre er alt du trenger for å lage et lite måltid på 1, 2, 3. Ost med kornmo, ost med start og ost med kaptein. Ser ikke godt ut? Sånn. Nå skal vi vise et bilde av noen av produktene til Setre slik at også du får tid til å gå ut på kjøkkenet for å lage deg noe snadder. Jaså, du sitter her fremdeles. Har du glemt å kjøpe kjeks? TV-torget presenterer den fantastiske naturserien Den russiske bjørnens rike. Ring nå og bestill.